hvordan knakk du koden på skyting? For det er ofte sånn, folk sier at man må knekke koden, og du plutselig kan gå fra å treffe 10 stykker, og så plutselig så skjønner du det, og så er du opp en 5-6 med en gang. Nei, det er veldig vanskelig å sette fingeren på en ting, men det jeg gjorde veldig mye i starten, det var at jeg hadde en stor interesse for det, så jeg leste mye om det, jeg snakket mye med folk, og ikke minst så testet jeg masse nytt. Altså det var ikke sånn at etter jeg hadde skutt litt, så låste jeg meg ikke på den teknikken og den måten. Så jeg tok imot de rådene og tipsene jeg fikk, og rett og slett prøvde å videreutvikle derfra. Og den største endringen der, det var jo å gå fra å skyte med og så lukke det ene øyet, til å begge øyet åpne. Og etter jeg åpnet begge to, så har jeg også skutt veldig mye bedre, men de første rundene på banen, og de første 100 skudda, så var det veldig uvant. Så det krever litt innsats. Omstilling av huet også. Ja, du må liksom snu om den vanlige tankegangen din, og bare prøve noe nytt. Og det er sånn jeg har utviklet meg, da. Det der har jeg faktisk mye å hente av, fordi jeg kjenner jeg sliter med det selv. Folk gir meg tips om hvordan jeg skal gjøre det, og så funker det ikke på de tre første skudda, så blir jeg nesten oppgitt og går tilbake til gamle metoden. Ja, og det er veldig lett å falle tilbake i de gamle vanene, men så det kan jo, det er jo fordel hvis man har den tankegangen fra starten da, kanskje. Fordi at det er mange som skyter i mange år og bare bruker en teknikk, så er det ekstremt vanskelig å endre teknikk da, kanskje. Mm. Så jeg gjorde det ikke bevisst, men det var bare det som skjedde, og da var det sånn det ble, rett og slett. Men hvordan tar du skytinga på banen kontra skyting på Ripfjellet eller i skogen? Det er jo ganske stor forskjell. Ja, det er veldig stor forskjell. Men jeg prøver jo når jeg er på banen å trene med jakta i bakhodet. Men jeg føler at uansett hvor mye du trener, så får du aldri trent på veldig reelle jaktsituasjoner på banen. Nei. Siden da står du alltid klar, og du har som regel ikke på deg veldig mye oppakning. Du har ikke gått i 8 timer, for eksempel, da. Før det skjer noe. Så, altså, jeg vet ikke, det er bare å bli kjent med våpenet, tenker jeg, i første omgang. Det som er forskjellen er vel når man, altså hvis man ikke trener på jakt i det hele tatt, så, eller på skyting i det hele tatt da, før man drar på jakt, så kan, så vet man liksom ikke hvordan man sikter best, eller hvordan, hvordan du treffer når du har kolben opp i kinnet og alt mulig sånn. Så det er vel mest sånn, hvis du har brent av mange skudd her, så har du bare en følelse på hvor hagla skal ligge når du trykker på avtrekkeren, da. Ja, du vet liksom mer, altså som sagt, du kjenner våpen bedre. Ja. Og det er det som er hovedgreia, siden min erfaring, spesielt det er rypejakt jeg har gjort mest, da. Og min erfaring på rypejakt er at du er egentlig aldri klar nok. Så du får bare ha gjort så godt du kan i forkant med å skyte en del og bare kjenne børsa. Og så rett og slett prøve å ta det med deg på jakt. Ja. Fordi da vet du jo litt sånn, hvordan går børsa når jeg gjør det kontra å gjøre det. Og så kan du prøve da å ta det på jakt, selv om det går ekstremt fort og du rekker ikke å tenke så mye. Men det er litt sånn muskelminne da. Så det, mye av det går jo av seg selv, og de fleste rypene jeg har skutt husker jeg nesten ikke at jeg har skutt en gang, siden det går så fort. Akkurat det der kjenner jeg meg enig i, fordi at adrenalinet er så sinnssykt høyt, så du det er helt rart. Det er sånn, hvis du ser tilbake på det en time etterpå, så er det nesten, du husker ikke hva som har skjedd, du bare husker at du var glad, du husker at du så rypa ligge på bakken, men akkurat hva som skjedde, det, altså, jeg har erfart at når jeg tenker på det lang tid etterkant, så kan det hende at jeg husker liksom hva som skjedde, men sånn rett etterpå, samme dagen og sånn, da er det nesten som om å finne opp hvordan man skjøt. Ja, folk spør om hva som skjedde, da må jeg nesten bare begynne å finne på ting, altså. Ja, du blir jo helt utenfor. Med en sånn ekstrem dose adrenalin på så kort tid, det er rart med det, altså. Ja, det er rart å gå med liksom muligheten til å drepe noen og så skyte et skudd. Det er ikke rart at adrenalinet går på 16 år gamle gutter da.